All right. En av merkelige grunnen så funker ikke fjernkontrollen. Denne videoen her, jeg vet ikke hva jeg skal si om den. Om jeg gleder meg til den, eller om jeg gruer meg til den. Det har vært mange blandet tanker. Så jeg tenkte at det var på tide å forklare akkurat hva dette her var for noe. For å unngå misforståelse, og for å si det at det blir ikke mer annonsering av dette her i Norwegian Flame. Norwegian Flame er en del av The FML Project, men det er mer i en større forstand, I guess. Så selve gruppa skal selvfølgelig være Norwegian Flame. Og det er derfor jeg kvier meg litt til å dele noen ting som handler om The FML Project, fordi at teoretisk sett så er det ikke det samme, men samtidig så vet jeg jo det at det er mange i den gruppa som har fått hjelp allerede. Når jeg sier hjelp, så snakker ikke jeg om psilocybin, og det er klart av og til, med tanke på min samme lidenskap, så blir det jo til at du snakker om tingene du bryr deg om, og det har derfor blitt en del snakk om erfaringer, og hva vi har opplevd, hvilke innsikter vi har fått, hva vi brukte til. Og da siden The FML Project er mer eller mindre bare et resultat av Norwegian Flame. Så jeg har lenge tenkt at det er nesten urettferdig av meg å ikke dele noen ting om det i Norwegian Flame, for det at vi har alle fellesnevnere. Det har vært noen fantastiske kommentarer. Og fytti, det har vært noen fantastiske kommentarer. Og det har vært noen fantastiske misforståelser som har gitt meg en enorm innsikt. Så jeg, tusen takk. Jeg skal forklare hvorfor. Hvis jeg husker det. Så vi er alle fellesnevnere, men vi har jo forskjellige virkelighetssyn. Og det er det som jeg ser med Flame og alt det her, som i psilocybin, så utvider det bevisstheten din på en måte som gjør at du tenker litt ifra andre kanter, og du føler litt bedre, og du ser at, der var det jo noe. Og jeg kjente på den første turen, så hadde jeg en enorm følelse av rohet. Det var veldig balansert alt. Jeg hadde et oransje rosa filter på øynene. Alt, jeg så literally alt i et nytt lys. Og den dagen, 6. juni 2018, og så var det 12. juni 2018, jeg er ikke sikker, men det er faktisk snart jubileum, så hadde jeg den første trippen som forandret livet mitt. Og etter det så tenkte jeg at denne dagen her skal jeg alltid dedikere til Bob. Jeg vet ikke hvorfor jeg kalte det Bob egentlig. Jeg så en soppe i gang som var så liten i forhold til en annen som stod på siden, og tenkte at du er kanskje liten, men jeg vet at du er en kraftig liten bøger. Bøger? Bøger. Så jeg kalte den bare for Bob. Du ser ut som en Bob. Og etter det så kalte jeg på en måte den dagen for Bobs dag. Det var noe som fortjente å bli husket på en måte. Og så begynte jeg selvfølgelig å søke på forskjellige ting på Facebook, for der hadde jeg funnet noe som jeg aldri hadde trodde jeg skulle finne. Søkte opp Willie Maiko og produlerte alt jeg kunne. Paul Stamets became an idol. Jeg elsker det, mannen. Jeg lærte så utrolig mye rart om en verden jeg aldri hadde opplevd før. Altså hva soppen gjør under bakken, og hvordan verden og treen og hva som kobler sammen av den, og nei, fytti, det var så mye. Så begynte jeg å se at de har jo intelligens også, disse her eksperimentene i Tokyo. Hvis ikke dere har sett det, så er dere nødt til å sjekke det ut. Det ser en svær veps. Rett der. Nå har jeg et problem. Jeg må finne et vepsebol etter hvert. Men ja, det var så mye mer. Det var en helt ny verden. Det fascinerte meg endeløst. Og så begynte jeg altså å se hva annet du kunne gjøre med dette. Lion's mane, Jesus Christ.
en hel haug med medisinske egenskaper i sopp. Begynte jo å interessere meg for plantemedisin og alt det som naturen kan gi dere. Okay? Ville slutte å røyke med mulin. Ville prøve å lage en salva. Det var en hel haug med greier jeg ville utforske. Så jeg lagde Roots of Gaia, som skulle være en sånn naturproduktfirma. Krever mye jobb det der. Det mye arbeid å drive og samle mulin hele tiden. Og jeg fant aldri noen plass der det virkelig grodde mye mulin. Og de som ikke vet hva det er for noe, det er de der svære plantene som er sånn 2 meter høye. Som du kan bruke til alt mulig rart. De brukte litt fakkel før i tiden. Du kan jo grinde opp bladene til å bli en naturlig tobakk. Who knew, right? Ikke så behagelig som de skulle ha det til. Det var jo som også reg i støv, egentlig. Men det åpnet jo enda en ny verden. Jo mer jeg lærte om verden jeg var en del i, jo mer ble jeg fascinert. Så jeg begynte jo også å undersøke alt. Jeg mediterte på tida, så jeg begynte så på den tida. Så jeg begynte å sjekke hva det gikk an å gjøre med meditasjon. Jeg begynte å, med Wim Hof, get high on own supply. Jeg begynte med forskjellige ting bare for å gjøre kroppen bedre, for jeg hadde en uopprevet blodpropp som gjorde at jeg ikke kunne gjøre noen ting. Det var grunnen til at jeg måtte ha penger til å begynne med. Grunnen til at jeg ville prøve å finne ut hvordan jeg kunne tjene penger online. Men så lærte jeg mer og mer. Og så begynte jeg å oppleve ting i meditasjonen som var merkelig. Helt sykt. Altså jeg så en, noe som ikke kan kalles noe annet enn en interaktiv, Pixar-inspirert, ut av universet opplevelse og inn i et annet univers opplevelse og ut i et annet univers. Mer eller mindre jeg så et multidimensionalt svart kvitt snøflugg. Fnugg. Og var veldig fascinert over at hjernen min hadde sett det når jeg bare satt med øynene igjen. Jeg skjønte jo ikke hvordan det var mulig. Det begynte jo, det vekket en interesse da. En sterk interesse for alt som hadde med meditasjon å gjøre, og alt som hadde med biohacking og forskjellige ting å gjøre. Og så fant jeg kvantefysikk. Å fyti! Jeg begynte å se elektromagnetiske frekvenser overalt, som jeg hørte på trip, så jeg visste jo at de var der. Jeg begynte å sjekke på nettet og lese meg opp på dette her, og viser seg fasiken. Jorda er helt naturlig elektromagnetisk felt som menneskene påvirket i 2011 under 9/11. Vi kan se det på sånne satellitter som går rundt jorda. Så, boop! Rett før det smalt i USA. Som gjør åpner mulighetene for at kanskje vi opplever ting som skjer i fremtiden. Quant er hjernen i stand til å gjøre. Og da vet du. Jeg fant Clive Baxter. En fyr som var skikkelig sånn CIA-forhørsekspert. Han startet en skole som heter Clive Baxter's School of Light Detection. En dag så tenkte han, jeg lurer på hvor lang tid det tar for vannet å trekke opp i planten der er vannet. Han var en løgndetektorekspert, så han satt jo selvfølgelig en probe i dette her. Og når han gjorde det så han at når vannet traff den, så gjorde han ikke det han tenkte han skulle gjøre. Noe var merkelig, så han flyttet proben til blad i stedet. Og når han da tenkte, hvordan skal han få et utslag av planten? Så tenkte han, kanskje jeg kan finne fyrstikker og brenne den. God idé. I det han tenkte den tanken, så slo løgndetektoren ut. Han gikk helt bananas. Dette synes jo gamle Clive var veldig merkelig. Hadde planten hørt at han tenkte han skulle brenne den, liksom? Hadde han reagert på noe han hadde tenkt? Hvordan var det mulig? Han begynte å eksperimentere jo helt vilt. Og det skjønner han. Jeg skjønner han på den. Jeg hadde gjort akkurat det samme, tror jeg, hvis jeg hadde hatt utsyret. Og da fant han ut at det var utslag på den radaren, ikke bare for planten, men ifra bakterier som han fant i vasken når han skulle tømme ut til kokens vann ifra kaffetraktoren og skulle rense den. I det han skulle til å helle det ut, så slo den løgndetektoren ut igjen, og han måtte jo sjekke koffer. Det viser seg at det var bakterier der. Og så gjorde han det sammen med blod og sperm og yoghurt og alt mulig rart. Så fant han ut at han kunne vise en voldelig eller traumatisk video til en person som satt og så på dette, koblet opp til en EGR eller et eller annet. Som var samtidig, nei, som satt og ble målt samtidig som en annen person i naborommet, som ikke hadde noe TV. Og de fikk beskjed om å tenke på hverandre,
fokusere på hverandre. Og når han så noe voldelig på den skjermen, så reagerte den andre personen som var koblet opp til samme instrumentet, helt likt. Akkurat på samme tidspunkt så reagerte de på nesten samme måte. Og det er jo litt interessant. Så begynte jeg å lese om Joe Dispenza, om hva kroppen er i stand til å gjøre hvis du bruker det til kvantefeltet da. Det her, jeg vet at mange har dotta allerede, hvis det her høres helt sinnssykt ut, men jeg vet at noen av dere sitter der og hører på. Jeg setter pris på deg. Så det viser seg at det var noe mer rundt verden. Og da kunne det måles på 5,83 hertz, tror jeg det var. Schumann-resonansen. Jeg begynte å tenke, ok, hvis det er der hele tiden, og det Joe Dispenza sier rett, at du kan liksom kommunisere med dette feltet. Hvis du produserer en vibrasjon som er på noenlunde lik linje da, hvis du sier det sånn. Og hvis han var så positiv og høyvibrerende at han ville reise langt da. Jeg så det for meg at hvis du hadde en negativ tanke eller noe sånt, så ville den bare, det er jo som en ølpikk. Men en positiv en ville reise langt. Og i fysikk så sier du jo at energi tiltrekker mer av det samme, så jeg tenkte det høres jo logisk ut i forhold til hva Law of Attraction sier alt det der. Og så fortsette å lese, og begynte å sjekke opp på Max Planck og Niels Bohr. En hel haug med andre fysikere da, som hadde gjort store instrument. Eller store eksperiment opp gjennom menneskehistorien. Jeg husker ikke hva de heter for noe, men det var noen som skulle måle om det var en eter. Matthew eller Matt, jeg husker ikke hva det heter for noe. Om det var en eter, om det var noe mer i lufta enn det vi kan se. Så de prøvde det seg på dette her, og fant ut da på 1800-tallet at nei, de høyteknologiske instrumentene deres målte ikke det, så det er jo garantert ikke noe der allikevel. Men de prøvde og feilet og registrerte det i vitenskapen, og vitenskapen har på en måte fulgt den modellen da, for dette finnes ikke. For dette er jo bevist. Men instrumentene deres har da fulgt Moore's Law, som gjør at han hvert andre år cirka blir sterkere, altså teknologien blir bedre. Og det er ganske lenge siden 1800-tallet. Så de prøvde jo igjen, og de fant ut gjennom Copenhagen-eksperiment. The Copenhagen Double Slit Experiment heter det. Der fant de ut at en partikkel, ikke bare en partikkel, men samtidig er bølge. Og den teknologien som vi er jo klart til å måle, at det faktisk er mer her enn det vi tror. I forhold til at vi har funnet det minste av det minste i atomene, og sett hvordan atomene faktisk engasjerer seg med hverandre. Så vi vet at det var noe mer. Men da vi gjorde det Copenhagen Double Slit Experiment, så fant vi ut at atomene var både partikler og bølger samtidig. Og da begynte jo jeg å tenke at dette begynner å gi mening. Det var nesten mer logisk da, for da kunne du forklare mer de erfaringene jeg hadde hatt i meditasjoner på tripp. Så jeg begynte å fortsette å fokusere på dette her, og lærte at hvis det er en partikkel, og hele målet med meditasjon er å bli tankeløs, eller reise med tankene, og reise andre plasser, så må jo det være i bølge. Og hvis naturen, alt dannes av karbon og diverse sånne ting, og vi alle sammen egentlig er laget av akkurat det samme, hvis du zoomer en milliard ganger inn på noe, så er det jo bare atomer, det er jo bare energi. Og de har funnet ut teoretisk da. Det er jo enda veldig mange vitenskapsfolk som ikke vil godta dette her, men det er kanskje fordi at de har studert noe i hele sitt liv, og har vanskeligheter med å gi et slutt på fortiden, at noen må minnes om se et ny tid. Så ser han at de vil ikke, så ser jeg at det da stemmer alt det de sier. At det er i bølge. At det du opplever faktisk er forklarlig. Og da fant Nassim Haramein ut at det er bare subatomere fluksjoner i et vakuum på en Planck-skala.
det som var spesielt med det var at det var noe de kalte for en antibody, eller black body. Noe som utgir stråling, men det tar imot all mulig stråling. Det absorberer all stråling, men det utgir sin egen energi. Så jeg vet ikke hva jeg kan kalle det. Noen vil kalle det sjel, kanskje. Noen vil kalle det for chakra. Noen vil kanskje kalle det for strøm, I guess. Jeg vet jo at det er noe her. Jeg mener, du sitter og ser på en TV eller en telefon akkurat nå, og du ser det på grunn av at noen har tatt signalet fra en plass og sendt inn i noe som kan se ut som en radio og lagd noe av det. Eller hvis du får satellittbilder. Det er som, du får bildene fra noe trådløst oppe i verdensrommet. Og det blir til bilde når det treffer en skjerm. Det har vi lagd. Vi lager virtuell realitet, og vi føler at vi faktisk er i verden for at vi har 4D-teknologi. Det er litt arrogant egentlig, synes jeg, å tenke på at ikke hjernen noe er i stand til å gjøre noe bedre enn det vi lager selv med dem. You know? Så hvis da du kan lage en tanke, og den tanken på en måte da går på disse energinivåene rundt omkring, og på en måte trekker til seg det som trengs for å danne et ferdig produkt av den ideen, som da blir til en besettelse, og så blir det plutselig til at du gjør ting forskjellig fordi at du vil oppnå målet med den besettelsen, og så begynner ting å skje rundt deg hele tiden. Og så er det jo som at du har koblet deg på et nettverk som de har sagt er der hele tiden, som finnes på hieroglyfer, som finnes på en hel haug med eldgamle kulturer, som finnes overalt, til og med omtalt i Bibelen. Jeg begynte å få sånne rare innsikter. Vet du hvordan jeg følte verden da? Hvordan jeg så på en møll? Hei. I forhold til hvordan jeg gjorde før. Før så var det som om jeg kunne drepe en maur, jeg kunne drepe en flue, jeg kunne drepe hva som helst. Nå gjorde den som ikke noe. De tenkte ikke noe allikevel. Mens nå er det som bare, han er jo bare en del av en kvantefysisk fluksjon i vakuum på en Planck-skala han er. Vanskelig å si det på norsk, kjenner jeg. Men så, jeg fikk sånn en annen måte å bevege meg i verden. Alt blir med sånn mer kjærlighet og sånn, fordi at jeg visste at jeg var høyvibrerende, så jeg visste hva som ville skje hvis jeg hadde en høyvibrerende tanke. Jeg visste hva... Jeg begynte å vede mer om vane, og at vi har, si, 60-70 000 tanker i løpet av en dag, og at 95% av det bare går til neste dag som en evigvarens loop, som en vane. Og så sier du at gamle vane er vonde venner. Og spesielt hvis vi har blitt opplært til noe hele livet, og blitt fortalt av alle mye okkas lærere og foreldre, og de blir opplært av, og alt dette her, helt tilbake til vi satt rundt et bål og snakket om hvem som klubber den fineste dama i leiren i håret. Da vi har jo hele menneskehistorien har vært basert på noe. Vi har gjort noe gjennom hele historien. Og derfor tror jeg nordmenn har en litt så spesiell holdning, for at vi har vært gjennom mørart. Og alle de erfaringene fra forfedrene deres har blitt sendt videre i generasjoner, og bare blitt lært og lært og lært og lært og lært. Så nå, Norge har 7,5% gründerstatistikk. Jeg mener, det er jo sinnssykt. Men det er jo fordi at ikke mye har blitt oppvøkst på penger. At de fleste foreldre har foreldre igjen som lever etter en andre verdenskrig-mentalitet, hvor alt skal rasjoneres og ikke skal bruke penger. At penger er en ond ting. At hvis du tager og ber om penger, så er det jo som å... Det er ikke bra. Jeg begynte å skjønne at det var... At det var mye av det som holdt meg igjen. For jeg er veldig på nettet i amerikanske samfunn, og der ser du en helt annen realitet. Der tjener jo folk rett og slett $800,000 i måneden, for at de selger hvordan du kan reklamere på YouTube til andre folk som reklamerer. Så verden er jo ganske fucked, sånn sett. Men de ville summerne, ikke sant? Åh. Sånn er det ikke i Norge. Derfor jobber ikke jeg så mye i Norge. Men jeg traff denne gruppa da. Norwegian Flame. Og jeg så mange folk som hadde samme sånn fellesnevnere. Med tanke på at de likte samme greier som forandret livet mitt. Så da tenkte jeg at... Det var jo mulig for meg. Jeg gjorde jo en hel haug med greier som tilsa at jeg ikke skulle klare å gjøre noe som helst. Gjelda... Blodproppen, familien. Er det kaldt, eller er det bare meg? Å, steke! Så,
Jeg gjorde det, jeg klarte det liksom. Det var, det gikk. Og jeg, det gikk fordi at jeg gjorde spesifikke ting, ikke sant? Tenkte på en spesifikk måte. Og gjorde spesifikke ting for å overleve selv. Med tanke på at jeg ikke hadde noen ting å gjøre i livet. Så da blir det til The FML Project da, som blir til å hjelpe folk med å finne frihet og bli sitt autentiske jeg. Og det er ikke noe som jeg sa at det skulle være heller. Det var noe folk kalte det på grunn av effekten de fikk av det. Og for meg så var det egentlig logisk. Jeg så sammenhengen mellom Norwegian Flame og The FML Project, for det var jo mer eller mindre samme idé. Det at Norwegian Flame handler om noe veldig overfladisk, som flame. Som i et fysisk produkt, eller ting. Og det var det han var. Og at jeg ikke kunne bruke den til mer. Å, fytti. Når jeg så på han som telefonen til universet, det var spesielt, og jeg vet at det er ikke alle som er interessert i å høre om dette her i det hele tatt. Vi er alle på forskjellige steg i livet, og det er derfor jeg sier at jeg vil ikke presse noen til noe som helst. Jeg delte The FML Project og den her Forge Your Legacy, fordi at det er en veldig amerikanisert måte å snakke til amerikanere på. For det er sånn det blir nevnt i din kommentar her, så er amerikaneren veldig lite penger. Og jeg tenker, for det om jeg bor i Norge, så får du... Den kan vel leve greit jeg gjør, da. Men hvorfor skal de få lov, ikke jeg, ikke sant? Så den ikke skader noen, hvis jeg faktisk gir en tjeneste som kan hjelpe folk. Der inhalerte jeg tobakk, i hvert fall. Og det var nesten det. Jeg prøvde bare å hjelpe folk med å tenke litt annerledes. Og da ble jeg en coach etter hvert, fordi at folk sa at du skulle vært en coach. Jeg begynte å få feedback på det jeg gjorde, og de, på grunn av måten jeg så verden på nå da, så hadde jeg akseptert fortiden min. Og innsett at jeg ikke er fortiden min, at jeg kan forandre meg selv hvor tid jeg vil. Fordi at alt bare er kvantefluksjon i superposition. Jeg tenkte helt annerledes, jeg hadde aldri tenkt sånn. Jeg er slipig tatovert på halsen for at jeg gikk ut fra skolen med 0,6 i snitt. Men jeg fant kjærligheten i bøger i fengsel, og det er bare fortsatt å bygge på seg. Og så har jeg bare begynt å lese mer spesifikke bøger på forskjellige ting som jeg vil prøve å lære mer om. Så oppfordrer jeg folk til å gjøre det samme. Prøv å finne et eller annet en elsker, og bare lære så mye du kan av det, at du kan være en verdifull person for andre folk som er på stien der du var for 5 år siden. For det er en ting som jeg lever med når det kommer til business. Og det er at hvor mye ville det vært for meg hvis jeg kunne ha tatt all informasjonen jeg har i dag, og hatt en uke på å forberede meg på, og gå tilbake til mitt 20 år gamle jeg, og lært han alt det jeg kunne. For at han skulle hindre å gå i samme feller, samme tingene, gjøre de tingene som hadde gjort i virkning. Der er det et lite dilemma igjen da, for at hvis jeg ikke hadde gjort de tingene, så hadde jeg ikke vært her i dag. Men igjen, jeg kunne ha kondensert det, så kunne jeg prøve å gjøre det på nytt igjen, eller prøve å bygge på den kunnskapen. Så det hadde jo funket, hvis jeg hadde visst det. Jeg vil ikke presse noen til å gjøre noe som helst. Åh, fytti, det er kaldt. Jeg ville bare dele det tilbudet til folk gratis hvis de var interessert i å vite mer. Fordi at når jeg så verden sånn, så jeg jo veldig mange mønster i forhold til hvordan jeg tenkte før. Og det er mange i denne gruppa som tenker som meg, selv om noen ikke er på samme interessenivå, så er det veldig mange her som tenker som meg. Og jeg synes at det er deres oppgave å utvide bevisstheten til folk. For at hvis jeg kan hjelpe noen på samme måte som jeg har funnet verdi i det jeg har lært, så vet jeg at med generasjonen så har jeg faktisk gjort en ganske vesentlig forskjell. Hvis vi har lært alt det vi har lært på grunn av det forfedrene deres lærte, og vi bare bygger på den kunnskapen, og nå kan lære det til deres unge for å skape en bedre verden, det er jo en ganske magisk ting. Jeg begynte å se hvordan følelsene hadde effekt på alt mulig rart, for jeg begynte å tenke på hva tankene mine var når jeg ikke tenkte på dem.
Folk ser på sånne ting på stonere, på filmer, og det er der de gjør sånn. Skjønner ikke hva han der snakker om. Det var det jeg tenkte første gang i hvert fall. Men jeg lærte meg jo en prosess da, eller en teoretisk prosess, som på en måte forklarte det jeg opplevde igjen i meditasjon. Så det ga mening for meg, det ble liksom min realitet. Og da begynte jeg bare å leve sånn. Og på grunn av det så jeg på en måte mønstre i følelsene til ungene, og så hvordan jeg kunne kommunisere med dem på en helt annen måte, så hvordan jeg kunne kommunisere med andre folk på en helt annen måte, så hvordan jeg kunne rett og slett spre kjærlighet, og få det til å vokse, og vite hva det gjorde med folk rundt seg, med alt, med feltet, så følte jeg det var en plikt. Rett og slett. Jeg hadde gjort ganske mye hvis jeg kunne gå tilbake til min 20 år gammel. Og det er ikke for pengene, liksom. Ja, jeg tjener penger på det. Men det er jo ikke alle som vil betale. Det er ikke alle som er klar til å motta den neste nivået med informasjon, hvis de hadde vært klar for det i det hele tatt. Mange av dere sitter her og ser på meg nå som at jeg er gal i hodet, ikke sant? Men det går rett. Det går helt fint, for på nettet så du har tre type folk. Du har de som er klar for en forandring når vi er i gang. Fans. Instant fans. Så har du de som er på gjerdet. De trenger bare litt mer informasjon om hva det er for noe. Og så har du de som hater deg uansett hva de gjør. Men ikke sant? De har heller ikke innsett at de tørker seg selv i rumpa på samme måte i alle år. Og at de har klødd seg på samme måte i samme mønster. At de utvikler små ting. At de har vane på måten de tørker seg når de kommer ut av dusjen. Ting som er bare livet, det er vane, hverdagslige ting som bare går igjen og igjen. 70 000 tanker i døgnet, 95% over til neste dag. De fleste ser ikke at de er i den vanen, for det at i dag så er vi jo bare mer og mer og mer og mer presset til å være i den. Facebook. Vi bruker jo neurologer for å lage notifikasjonsfarge og lyden og alt, for å få deg til å kjenne et lite dopaminskudd når du hører lyden. Og da er du jo den her da. Der vi er i dag, og der jeg føler at grunnen til at jeg delte The FNL Project. Beklager. Tobakk i halsen enda, ja. Jeg delte The FNL Project fordi at jeg har sett hvordan jeg kan kommunisere med andre folk i verden. Og skape en business på det. Og det er det jeg vil lære vekk gratis. Steke. Den kommer til å bli problemet. Beklager. Tobakk i halsen er ikke noe kult. Hvis jeg kunne lære folk hvordan de kunne akseptere seg i fortid og bruke de kunnskapene de har lært og erfaringene de har gjort på den verden, så kunne jeg lære folk å komme ut fra den posisjonen de er i nå. God timing der. Jeg føler dette er den viktigste delen. Hvis de kan lære andre folk med å bruke teknikker som de bruker i verden i dag. Teknologien de bruker i verden i dag. Der du kan snakke med tusenvis av folk i Facebook-gruppen som bare liker det samme som deg. Og gi dem verdi. Det er en sinnssyk superkraft. For du kan hjelpe hvem som helst. Akkurat nå er du medlem i flere grupper om dette her. Og flere grupper har flere av dine andre interesser. På grunn av det så har du innsikt og kunnskap som andre kanskje ikke har. Og med den kan du hjelpe andre som er på et stadie som du var tidligere. Da handler det om å se at du blir brukt av sosiale medier. Du må skape mer enn du tar. Skape mer enn du konsumerer. Så ikke du lager en algoritmisk realitet for deg. Jeg klarer ikke å snakke. Jeg tror det blir verre hvis jeg snakker med tobakk i halsen. Men skjønner. Jeg vil lære folk hvordan de kan bruke verktøyene og teknologien til å skape noe som de selv kan tenke ut. Det er klart at det er veldig mye å forklare, for det jeg nettopp forklart nå har brukt en halv time på å gå gjennom. Det er ikke bare gjort på en dag.
Men går an å lede folk i riktig retning i hvert fall. Og si det at, well, hvis du føler sånn, så kan du prøve dette her. Og hvis det funker, så er det supert. Eller så kan du lese en bok. Denne boka her har lært meg det. Denne boka her har lært meg det, så du kan se om ikke du lærer det samme. Spre interessen til folk, rett og slett. Jeg mener, nordmenn er et kaldt folk, hvis du ser på det sånn. Vi har ikke rart om vi er fucking vikinger. Hvem som helst kan si hva de vil, men vi er jo vikinger. Vi bor på et fjell. Og det var jæklig her for ikke så lenge siden. Det er et hus oppe i skauen her. Der det bodde noen opp til 80-tallet. De var 60 år gamle søstre. De døde da. Og ikke i nærheten av butikk. Levde alt på fjellet her. Så jeg fant en gammel samfunn der oppe bak fjellet. Jeg skal kjøpe fjellet. Det er planen. Og så skal jeg ikke gjøre noen ting med det. Det skal bare være akkurat sånn det. For nå begynner sivilisasjonen å krype inn på meg, og det liker jeg ikke. Ikke at jeg ikke liker folk, jeg bare liker ikke at jeg skal modernisere absolutt alt, når vi har såpass fin natur i fra før. Så vil det sånn skape en bedre fremtid da. Men igjen, sant? Vi er vikinger fordi at vi har vært her, og vi har gått gjennom mye drit, og sånn er det bare. Og grunnen til at jeg kaller The FML Project for Cosmocentric Vikings, er fordi at Cosmocentric er det beste betegnelsen på det jeg har nettopp forklart deg med kvantifysikk og alt det. Du ser på verden på en annen måte. Og så, vikinger er bare en brand. Jeg mener, som vi sier, hvis jeg skal selge til Amerika, så må jeg jo virke litt på de sitt nivå, ikke sant? Og de tenker jo bare på penger. Ikke alle selvfølgelig. Men det er ekstremt hvor mye de er opptatt av det. Det er jo bare materialistiske mennesker borte, og det kan jo sikkert de fleste være enige i. Og derfor blir det Cosmocentric Vikings, fordi at det er et veldig sånn trigger word nesten. Du kan se det på Google og tenke, hva er det for noe? Og siden jeg må overleve sånn som alle andre, og vi alle sammen har en familie å forsørge, så tenker jeg, så er jeg coach da, på det amerikanske markedet, for det meste. Innenfor avansert selvutvikling og quantum mindset. For det er jo, skal du selge på nettet, så må du liksom lære deg copywriting, reklame, hvordan alt det der fungerer, og hvis du skal selge noe til noen, så må du gi dem nok til at de forstår hva det er for noe. Og når de gjør det, og investerer i seg selv, så er de gjort halve jobben. En neurologisk forandring i hvordan de tenker, for nå ser de at de har gått inn for en forandring. Og hvis de da kan endre vanene sine og bli bedre på noe, så er det en sånn dominoeffekt som bare fortsetter. Og da er det på en måte sånn, det er faktisk ganske dyrt. Det er liksom en investering i seg selv, ikke sant? Det er coachinga, og det forventer ingen her inne skal melde seg opp på i det hele tatt, for til nå så er det bare amerikanere som har registrert på det i det hele tatt. Det jeg ville gi til Norwegian Flame var gratis kurs innenfor dette her, for jeg vil at alle skal sitte med den kunnskapen, så at de kan gjøre en bedre verden ut av planeten vi enda sitter med. Men det er fascinerende, for det er, som jeg sa, nordmenn er spesielle. Og vi tror som regel det er vonde om andre. Ikke alle selvfølgelig. Vi er litt på vakt. Jeg er i hvert fall på vakt. Steik. Og spesielt når jeg ser hvordan staten holder på, når de bare deporterer familien min på det grunnlaget de gjorde. Og hvordan de er nå i selve prosessen, og så har de her som de kan bare prøve å leve som en normal familie. Og det var et spesielt liv. Men alt er verdt for familien. Jeg er som den der, jeg liker ikke overvektige fitnesscoacher. Jeg liker ikke når folk snakker om ting de ikke vet noe om, og når de uttaler seg fra sitt perspektiv, hvis det perspektivet er jeg er en ekspert for at jeg så det på reklame i gang.
Jeg vil at folk skal gjøre det de elsker å gjøre, rett og slett. Såpass mye at de... For at det er en holistisk effekt hvis du begynner å virkelig utdanne deg på noe du elsker å gjøre, sånn at du finner den der positive feedback-loopen. Så vil du begynne å interessere deg så mye for det at det blir en vane å gjøre det. Og jo mer du gjør det, jo mer vil du utvikle nye neuroner i hjernen din, og de nye neuronene vil forme nye vaner, og de nye vanene vil bare fortsette utviklingen. Og det er just det. I dag så blir vi lært til å ikke lese fort. Og da glemmer du det jo. Og jeg ble frabedt om å bruke fingrene når jeg leste. Men evolusjonært så er øynene dine laget for å følge bevegelse, ikke lage det. Og hvis du leser sent, så gir du hjernen din tid til å kjede seg. Så han tenker, hvorfor har jeg kvise på røya akkurat nå? Åh, typisk. Hvis du leser fort, så teger hjernen din det inn. Jeg viser jo ikke det. Det har jo ikke peiling. For det er at de sa jo det motsatte på skolen. Men det er just det, vi blir lært det på skolen, og så får vi en hel høy med nyheter som bare drevende profitt, som vi vet jo alle sammen at den menneskelige psykologi går jo heller mot drama og forferdelse enn går mot positivitet. Men hva tid var siste gang du så at en valp ble født på nyheterne, liksom? Og i dag, siden 2020, så er så mange folk satt seg inne og sitter på nettet og kjøper på Amazon og gjør en hel høy med ting som de ikke gjorde så mye av før de ble beordret til å sitte inne. Og da våkner det til livet en helt ny industri. En ny gullalder. Teknologien blir bedre på det lille året. Det er et magisk mirakel som vi klarte oss å utvikle noe i løpet av et år som skal fikse en pandemi som aldri har blitt gjort i menneskets historie. Som er flere spørsmål enn... Jeg har ingen god analogi på hvor mange spørsmål denne tingen der er. Men jeg føler at jeg stoler liksom ikke på noe som ikke er 100% sikkert. Sikkert fordi jeg er nordmann. Det er jo så mange som bare springer rett til denne vaksinen, for noen sa de skulle gjøre det. Genmanipulerer seg selv litt. Mange som sitter og tenker konspirasjonsteori, teoretikere nå. Noen sitter og nikker på hovedet, og noen sitter og tenker, ha. For det er tre typer mennesker i verden. Vi lever i en helt ny verden. Teknologien nok oss i dag er helt insane. Du kan sende en melding på et sekund og dele en idé på andre siden av kloden. Og før tok det ukesvis med et skip og et brev. Av og til så døde de. Visste dere at Australia ble overtatt mer eller mindre enn appelsin? De hadde med seg sauerkraut. De døde jo av sånn struma og piss. Nei. Jeg husker ikke hva det heter for noe. De døde jo, de klarte jo alle å ta denne turen der. Før de fant opp den ene vitaminen. Så før så fikk du jo faen ikke snakke med folk i Australia i det hele tatt. Men nå kan du det. Og folk ser ikke hvor sinnssykt kraftig det er, for vi får jo ikke beskjed om det. Det er jo ikke så at folk sier ifra at hei, du har en gratis teknologi som du kan bruke til å forandre verden på, hvis du vil. Those who's crazy enough to think they can change the world are the ones who do, sier de. Så jeg sjekker jo selvfølgelig opp biografien til Steve Jobs og til alle disse folkene som har gjort noe i moderne tid. Hvordan de gjorde det og hva de tenkte på. Steve Jobs spesielt er jo litt interessant da, for han brukte jo psykedelika for å komme dette. Så ikke at det bare var psykedelika, for det er jo som sagt bare et verktøy. Hvis ikke en innstilt på en endring eller en forbedring eller noe utvikling eller noe som helst, vekst, så er det ikke noe kan gjøre uansett. Og der er det dessverre mesteparten av folkene er der i dag. Det er jo ikke noe som... Det er ikke noe jeg sier bare for å si det, men du ser det jo på samfunnet også. På verden. Men. FML. Fuck my life. Tre steg. Fuck my life. Jeg hadde fuck my life før jeg begynte på dette her. Så jeg lærte ny informasjon som fikk meg til å gå. Fuck my life. Jeg hadde jo ikke det forrige livet lenger. Så hva faen skjedde med det livet? Og så kom jeg til et punkt der det var... total frihet. Og jeg var fuck my life. Helt sinnssykt.
bare fordi at vi har teknologi som kan brukes til de mest merkelige ting. Sitter på toppen av et fjell. Det er sykt. Men FML er jo fulfillment, motivation and love. Og det er store planer i verksmede på internasjonal basis. Det er derfor folk reagerer som de har gjort, og de støtter ideen, og de ser hva vi prøver å gjøre, og de ser resultatene av det vi gjør. Men de er bare å se på historien min, Jesus Christ. Vi ser håp, tror jeg. Jeg velger å tro at det er det. At de ser at det er et håp for et bedre liv. Så noen tager den sjansen. Noen vil bare ha et samfunn. Og det er jo helt greit, vi burde være mer med hverandre. Vi blir jo bedt om oss ikke gjøre det, så da hører vi jo på det selvfølgelig. Noen har ikke. Jeg tror det handler mest om oss bare være litt klare over hva en selv gjør i verden, og fokusere litt på seg selv. Og ved det at hvis du utvikler deg selv, så vil du forbedre livantallet rundt deg jo. Og hvis det bare fortsetter og fortsetter og fortsetter, så har de jo gjort en god ting, synes jeg. Jeg skal fortelle dere en gøy historie. Gandhi sa en gang at, nå må jeg hoppe tilbake igjen, en mor gikk til Gandhi med sønnen sin og spurte om han kunne få han til å slutte å spise sukker. Så bøyer Gandhi seg over, og så ser han på hans mor. Kom tilbake om 3 dager. Så gikk de, og så kom de tilbake om 3 dager. Så bøyer han seg bort, og så ser han. Ikke spise sukker. Og så sier hun, hvorfor i huleste sa ikke du det for 3 dager siden? Og så sa Gandhi at for 3 dager siden så spiste jeg fortsatt sukker. Jeg håper dette her beviser at dette ikke er en kult. For at det er ingen... Det er ikke noen krav for å komme inn. Vi tvinger nok ikke til noen ting. Det er ikke sånn at du skal drikke saft etter et møte. Du må ikke gå på noe møte. Vi har ikke noe møte akkurat nå. Men det er noe som heter workshops. Der folk møtes for å lære nye ting. Og det skal vi ha. Men det er ikke noe krav. Og det er ikke noe ultimatum. Og du må ikke gi noen offergave. Men... Det er merkelig å si det, men penger gjør faktisk ganske mye i denne verden når det kommer til mat og overleve. Så for de som synes at den ideen høres ok ut, det vi prøver å gjøre med at vi skal prøve å hjelpe så mange vi kan. Og who knows, hvis vi er nok folk så kan vi kanskje få til politisk endring, så at folk ikke tror at psilocybin skal være ulovlig. Folk kommer seg jo inn i politikken og diverse fordi at de har noen ideer. Hva hvis du har 3200 folk med den samme ideen? Nei, for å klare det så tror jeg vi måtte ha hatt noe til å finansiere det mirakelskapet med. Og der kom vel egentlig The FML Project inn. Du ser da at det ikke er gratis å sette opp nettside og system og alt dette her. Men jeg brenner faktisk så mye for dette her at målet er å få til politisk forandring. Det har skrengt meg litt. Men hvorfor skal det? Jeg bruker ikke sopp. Jeg har tatt sopp. Sopp forandrer livet mitt, for det fikk meg til å tenke litt. Og så har jeg bare tenkt mer. Og på grunn av at jeg tenkte mer, så ble hjernen sterkere, og formet nye nevroner som fikk meg til å tenke mer. Og djupere, og rundt, og hjernen magisk. Jeg har faktisk en video på YouTube som heter The Journey of the Thought, og den burde dere se hvis ikke dere ser den. Det er egentlig bare å dele informasjon. Men det er skummelt å dele informasjon i dag, for at du blir hengt for det meste. For det er alltid folk med forskjellige meninger, og det der, det er litt greit å ha litt sånn selvinsikt. Kontroll på egoet. For jeg vet at det hadde ikke vært lenge siden. Hvis jeg hadde sett det i kommentarene jeg fikk i dag, så hadde jeg tenkt at
Dette kan ikke jeg stå for, og jeg hadde angrepet. Jeg hadde forsvart meg. Men nå vet jeg det at vi er alle på forskjellige stier. Noen vil inn på samme sti, og det er helt greit. Så The FML Project er coaching med gratis plattform, gratis samfunn, gratis kurs, gratis alt mulig rart, gratis innsikter, gratis erfaringer. Det meste er gratis. Grunnen til at det er så dyrt med coaching er fordi at du investerer deg selv nok til at du ikke vil svikte deg selv, som gjør at du faktisk gjør det som du må gjøre, det som er vanskelig å gjøre. Det som ikke er så kult å slutte med, for eksempel. Jeg sluttet 4 ganger det siste året, men denne ferden har vært noe av det mest stressende skal jeg ha vært borte i mitt liv. Men på grunn av det så har jeg jo lært mer om hvordan jeg kan fjerne stress, og depresjon, og angst. Jeg hadde PTSD-anfall for 3 dager siden, og jeg var tilbake til senteret mitt for 5 minutter. Senteret mitt, det skal jeg klare på spirituelt. Bare for å fullføre den der, Cosmocentric Viking. Det er en frame of mind. Det er en drøm. Det er ikke en sånn, dette er en religion, og for det at det heter spiritualitet som et menneske fant på, så må du ta og gjøre disse spesielle tingene for å kunne kalle deg selv det. Det er mer en, eller kristendom på nettopp skyld, for det er jo ikke noen regler der heller. Det er mer en tanke, en væremåte, en livsstil. Som happens to be greit innenfor markedsføring når det kommer til det amerikanske markedet. Eller internasjonale finansaksjon for det. Hvorfor stoppe i Amerika? Hvis dere har spørsmål, så må de som føler for å ta kontakt, ta kontakt. For jeg har gjort alt. Jeg var sexchat-operatør. Jeg var dropshipper. Jeg har drevet med markedsføring. Jeg har drevet med alt mulig rart. Og det er ikke meningen at dette her ikke handler om Flane, men som du ser så var Flane en god grunn til at jeg er der jeg er i dag, og jeg håper at andre kan se det. Så er det at jeg ikke har blodproppen lenger. At jeg fikser den med kvantefysikken. I'm not sure. Men jeg kommer ikke til å dele så mye om The FML Project i Norwegian Flame. For jeg synes ikke det er egentlig direkte om The FML Project. Dette skulle være den her forumet der folk kan få hjelp til Flame. Og jeg synes at alle burde vite hvordan de skal identifisere alle slags mysopp. Uansett hva det er for noe, ikke bare Flame. Vede litt mer om naturen og hans. Derfor skal det forhåpentligvis bli en hel del med ressurser på det innenfor Norwegian Flame. Men på grunn av hvordan kapitalen er verdt til nå, så har jeg måttet fokusere på The FML Project og ikke på NorwegianFlame.no. Så jeg har ikke fått investert alt det som jeg skulle investert i Norwegian Flame, bare sånn halvparten. Derfor kommer det med tida, når jeg har kommet gjennom denne her fasen som jeg gjennom nå. Så dere fikk et lite innblikk i går, så det var spesielt. Norwegian Flame er en gruppe på Facebook. Det er en del andre grupper på Facebook også. Den er død. Så jeg anbefaler alle sammen å prøve å sjekke ut litt hva de kan hjelpe med i de gruppene. For det kan plutselig bli interessant om hva det kan lede henne. Men det var det. Takk for at du hørte på, for 50 minutter, det var lenge. Ha en fin dag, og jeg digger deg. Det hørtes veldig spirituelt ut. Sorry.